Flettete Krokstelva Sønn Flyttet til Krokstelva På Krokstelva Da kommer nærmere mellom og pandilerne Vi flyttet til Trym Morra Tove Laila Og Broge Og Raketten Tim Fader hadde flaksaget Roy Petter, hvem har tatt nøkkartopa? Snuten tok nøkkartopa Jeg skal på Trogum Måtte ta tesen Skal to bøtter med proteinpulver Og en mega proteinbøtter Hørte rytter om at det har rytta snart av Peppe Bart Er det nå er det? Wow! Det da jeg bor! Ole, la meg låne proteinflaska Head under seven og gasblokka Skap og proger